jättebra. Jag hörde att du hade haft en god och lång prat med... Jag tänkte egentligen vilka du kommer snart så och medicin som du är med en flame antar jag. Ja, jag tror det. Så då kör de den, men så Tina och kör lite nu, lite ja. Prestationsvideo, lite sådär som hon vill göra, så hon tar det direkt. Så startar vi med den, så kör de med medicinska och sen även den plane och så, och sen tänker jag då signerar vi allt och sånt. Ja. Klarar du det? Är du överraskad? Nej, inte helt enkelt. Har du varit här för förresten? Ja, så jag har ju varit här, men inte... Inte in i det innerste? Inte på insidan. Nej. Annelien, hyggelig. Jag är som en talatrening. Både har ju hade, så jag har en gutt med en kompensation som jeg spiller med der. Altså, hyggelig. Det er ikke krav at du skal bli sensus til bilkemålen mens du er. Nei, det er bra. Vi skal ha mye å jobbe med. Hils på. Hei. Elias. Hei. Indik. Som jeg sa til, har du hils på før? Nei, det er det bra. Det er en god start. En god start. God start. Vi er jo litt sammen med han nå, så tar jeg litt sammen. Det er jo først vi ser på, akkurat det der med hyperextensjon, ikke sant? Altså at du har helt rette bein og du ikke strekker over. Noen jenter, ikke sant, de har veldig sånn overstrekk i knærne. Okay. De er veldig mye mer utsatt for skader. Da. Det er helt normalt lett bevegelig, ikke sant. Nå tester vi korsbåndene inn, ut. Det er helt symmetrisk. Mm. For min del. Tror han. Jeg gleder meg til altså. Det blir bra. Det blir jævlig bra. Vet du forresten, jeg burde egentlig ligge på pluss hos Elias, for at når det var... Det var ikke jækla leven når Glim skulle selge Patrik Berg, altså fy faen, det kommer aldri på å gå og selge. Det var faktisk en å jobbe ved TV. Det var en som sa at jo, Glim kom på å bli enda bedre, for de kom på å kunne diktere spillet enda bedre, for da styrte de butikken. Og det gjorde de også. Så du vet. Ja, men det blir suverent, og det fortsetter å gjøre det her også. Diktere spillet, og så stiller vi krav til medspillerne. Ta, ja, gjør det. Ta tag i pekpinnen på en gang, og sen... Så gleder vi oss. Faen, men jeg blir det på lørdag. Det er trening i morgen, sen er det inn i direkt og kamp på lørdag. Det er helt så rettelig, altså. Nei, det her blir fy fasen. Det er vi veldig fornøyd med, altså. Det skal jeg love. Helt så rett. Da har vi to, eller flere. Nei, det er bra. Nei, det er herlig.